Hallo folkens, velkommen tilbake til en ny luke i kalenderen min. Og i dag skal vi finne fram dette gode gamle spillet her, stigespill. Vi skal gjøre det med vår egen vri, så vi har funnet fram en stege og skal bruke stega i stedet for en terning. Skal vi spille da? Da prøver vi. Ja, kjører vi. Da må vi prøve. Vi har mange runder. Ja, vi har det. Ja, to!
Faen, det gikk ikke bra. Var det 6 da? Oi! Det er 4. Thanks! Har du det med? Helvete! Det var nesten du var på tur her. Ja! Jeg vet ikke om du kjøpte den. Nei. Woo! Jeg har ikke spørt Victor, ja. Nå må du ha 6. Du må ta 3, så er du safe. For å vinne. Haha, for deg! Du klarer ikke dette, vet du. Helt kjært, da. Det er greia, ass. Nå bygger du. Takk for at dere så på denne videoen. Subscribe for å få med dere morgendagens video, for det kommer en video hver dag i hele desember. Så følg med.